Veldig fin. Det hjalp. Det ga oss selvtillitboost med den seieren. Og så er det ny kamp nå allerede i morgen, og så etterfulgt med ny kamp igjen etter 3 dager. Så det er kult. Fotball er kult når man spiller mye kamper, så nå handler det om å bare bruke den selvtilliten vi fikk mot Rosenborg og inn mot den nye kampen og ha troa. Ja, jeg følte meg veldig bra. Vi vant. Scoring, det hjelper på. Og jeg føler vi er på riktig vei med mye gode følelser i laget. Og vi spiller bra fotball og vi fighter, og det skal vi alltid ha med oss. Og det kommer til å løsne. Så for min del så føler jeg meg i bra form. Det blir sikkert litt sånn krig. Nå vet jeg ikke hvordan matta er, men det blir sikkert litt fight. Men det handler om å være tålmodig og kynisk når man først har ball, og bruke ballen godt. Og så når man ikke har ball, og må holde på å si fighte for å vinne ballen så fort som mulig. Lykke til, da. Tusen takk.